snart til dagens video, så har jeg selvfølgelig ikke noen navn jeg skal ta opp. Vi sier det veldig fort før starter dagens video. Anea, Maja, Ovidie, Mathilde, Thea og Dikaela, Olga, Julian og Theo, Oline, Tuva, Sanna, Ingvild, Sara, Julie, Emilie, Irmelin, Linnea, Ottilie og til slutt Inger. Hvis du ønsker at jeg kanskje skal si ditt navn i mitt neste video, eller at ikke dere, og dere ikke blir tatt med i denne videoen, så må du skrive hva du heter, og ta abonnert og like, så kommer du kanskje i min neste video. La oss egentlig bare starte dagens video. Vi er her ved byen. Hei, hei, og velkommen til en helt ny video. I dag så skal jeg ha en påskevlogg, der jeg har påskejakt og litt forskjellig for Dennis. Jeg har funnet noen ark her som jeg skal begynne å skrive de påskeklusene. Det er hint. Og der jeg har gjemt påskeegget er oppe på loftet. Fordi der kan han ikke finne, fordi jeg tror helt alene han ikke vet at vi har et loft engang. Men jeg skal ha hint rundt om hele huset som han må finne for å finne til slutt ut at da løsningen er oppe på loftet. Så jeg skal egentlig bare begynne å tegne hintene nå. Let us just start. Så nå har jeg akkurat laget et skattekart-typ her, som de må finne. De må finne det her hintet. Og nå skal jeg bare filme inn hint nummer 3, og skal si at de må følge det kartet som de må swipe for å finne. Når han begynner, så skal han ha på seg denne detektivhatten, forstørrelsesglass og kjærlighet i munnen, sånn at han blir en ordentlig detektiv, på en måte. Like this. Det jeg skal gjøre nå er å prøve å lage sånne blodfotspor. Oi, det klarte jeg å lage til, som jeg bare kan skylle av etterpå. Så da må jeg bare sprute litt blod. Jeg tror ikke det funker. Det funker faktisk litt på bakken her nå. Og så skal jeg tråkke noen spor bortover. Så jeg bare satt på sånn her. På skjermen hans, bare for at det skal være litt rar stemning her, litt sånn litt skummelere stemning. Ikke det at det kommer til å bli det, men det er fortsatt litt morsomt. Så Dennis kommer veldig, veldig snart hjem, men jeg tenkte mens han kan bruke sin tid på å komme hjem, så må jeg rydde rommet mitt, for det ser faktisk helt forferdelig ut. Og nå er det vår, så det betyr at edderkoppene kommer frem. Og de kommer alltid frem når du har det veldig rotete på rommet. Og akkurat nå så tror jeg dere ikke engang forstår hvor rotet det er på mitt rom. Nice. Så det skal jeg kline opp nå. Påskejakten begynner med en gang. Få gå opp. Ja, jeg kommer etter deg. Gå opp. Og så kan du stoppe rett ved stolpa. Du ligger nå. Se oppi. Det må du bruke, alt det der. Ta på hatten. Det er detektivkostymen. Så kan du se rundt her. Følg tråden. Da er det bare å knyte den av og dra den med deg. Det står jo langt på den også. Det står jo. Nei, det var ikke viktig. Ok, bare følg tråden. Ah,
Ja, det var da veldig. Du kan ikke se. Der, ja. Og så leser du her. Hint 1. Du klarte å følge tråden. Her kommer neste hint. Har du lett rundt stedet du bruker mest tid på her i huset? Wow. Oi. Jeg satt på en felle. Hæ? Vi skal ha det litt scary. Skal være skummelt bakgrunnen. Bare lete litt rundt. Jeg ser ingenting. Hva står det på lappen? Så du fant hinten 2. Vel, her er hintet. Pappa bygger mye, men hvor finner man alt utstyret? Så kan du se blodsporet. Det lyser er litt enkelt. Hvor kan du finne neste hint? Jeg har sikkert en godt forbi. Hint nummer 3. Vel, swipe til denne siden for å følge kartet. Skal jeg ta den med? Jeg tar den med. Så det må være der. Oi, den har jeg fått fram på. Så da får du bare begynne å lete. Nei. Hint. Du må si ifra hvis du trenger hint. Ok. Ok. Jeg tar et hint, ja. Det er rundt på den nye balkongen. Skjønner du det en gang? Jeg tenkte at den ikke skulle. Du finner neste hint hvor flagget henger høyest. Ja, da får du lære deg det. Denne stemmen vår ikke. Wow, du fant meg. Neste lapp finner du hvor vi vasker klærne våre. Den går ikke av måte. Det tok sin tid. Det skjønte du sånn. Det er en 8-minutter. Så du fant meg. Her er neste hint. Du finner neste hint. Det er en ting du bruker hver morgen og kveld. Ja, hva bruker du hver morgen og kveld? Ok. Jeg er så sikker på det.
Det er sikkert ikke det. Her er siste hint. Det er grusomt skummelt der. Det er mørkt og kaldt, men der finner du skatten. Skummelt. Mørkt og kaldt. Kan ofte være edderkopper der også. It was at this moment that he knew. Må jeg få løfte? Jeg vet ikke jeg. Det vet du. Du får se der, men det er ikke sikkert den ligger der, men du får titte rundt. Det er ikke sikkert du må på loftet, men jeg sier bare at det er mørkt og skummelt. Jeg går loftet. Du prøver løft. Ok. Skal du prøve der? Det er ikke jeg vel på årevis. Hæ? Føles ikke så ut som det er nå. Hvorfor ikke? Ja, nå. Når du sier det sånn at den ikke har vært åpnet på hvordan den går. Da får du prøve da. Åh. Jo! Åh, jeg ser den. Fittig. Issa har falt ned en meitemark uten å tulle. Åh, herri. Den var det større enn den. Oi, det var litt... Ja, det går fint. Oi, det var jo masse... Quick lunch, vet du? Støkk. Fett, da. Status, så har vi ikke... Skål, biler... Og småbåt. Ja, det var jeg som holdt ut. Men for at jeg skal klare å redigere denne her... til en mandag, så må jeg avslutte dagens vlogg, men jeg håper virkelig du likte dagens video, og vil gi deg en tommel opp. Så ses vi forhåpentligvis i neste video. Ha det!